Detta är en ny inspelning av föreläsningen 14 november. Så dessvärre bara var video, icke ljud. Igen problem med ljuden. Vi ska gå igenom presentationen och förhoppningsvis mer ljud denna gången. Tema för föreläsningen är ICO. STOEEO, så alla nya finansieringsordningar. Vi ska in på Ethereum, Blockchain. Vi ska snacka lite om Libra, alltså Facebooks Libra-initiativ. Och vi ska snacka om öppna och kontrollerade blockchain. Först ska jag gå igenom pensumlistor, framhäva kurser är viktigt och viktigast framför examen. Före går ju några andra teman i sig allt annat. Det viktigaste pensumet för T-examen är ju föreläsningen, föreläsningsnotatet, alltså lysarki. Spörsmålet vill bli hämtat från det jag gått igenom på föreläsning. Och så kan det självklart vara nödvändigt att läsa mer för att få bättre förståelse, för att få mer dybdekunskap. Men, hvis de har följt föreläsningarna och stort sett förstått det jag gått igenom, så ska det egentligen vara nog tid att genomföra examen på en god måte. Bitcoin-dokumentet är självklart centralt. Vi brukte lång tid på det. Gör i detalj, kapitel för kapitel. Så det skulle ju vara gott beskrivet i föreläsningsnotatet något. Och det finns nog på norsk. Folk i bak kryptografen har översatt dokumentet och det har tillgängliggjort det på 11-årsdagen för Bitcoin. Det är 31 oktober. Och det kan lastas ner från en annan nyttig källa är Bitcoin-dokumentet utstyrt med kommentarer och förklaringar. Det finner ni på formatslibrary.com. Ja, adressen till det. Nyttig den och för den hjälper vi att förklara de lite mer otillgängliga delen av dokumentet. Jag har lagt upp boken Mastering Bitcoin av Andreas Antonopoulos. Men den är ganska teknisk, den är myntad på programmerare och utvecklare. Så jag tänker att den är för det mesta utanför den överordnade införingen vi ger i detta kurs. Det kan självklart vara nyttig på introduktionskapitel och både det som heter introduktion och introduktionen till enkelkapitlet. Men jag tror inte vi behöver bruka mycket tid på den boken. Som sagt, lite för tekniskt för kortformat. Rapporten Open Metals av Peter van Valkenburg. Den vill vi gå igenom vad det innehåller. Men dokumentet ger såklart mycket mer tilläggsinformation och bättre förklaring än den vi kan ta i de korta punkter som vi går igenom i föreläsningen. Summarize the case for electronic cash. Gary Brito. Dessa två är ju från samma organisation, Coincenter. Den är ju mycket enklare, men han argumenterar ju för varför kontanter är viktigt idag och varför vi behöver elektroniska eller digitala kontanter. Det har vi för så vidt varit inne på allt. Rapporten ger utförande kommentarer och information. Jag har lagt upp bokkapitlet Digitala pengar utan bank. Så i boken Teknologin ändrar samfunnet. Men bokkapitlet är ju lagt upp. Det är en ganska enkel förklaring på hur Bitcoin fungerar. Du kan supplera den andra informationen som är gett här. Jag har också lagt upp en artikel, en vetenskaplig artikel som heter Bitcoin as money.
Den er litt gammel, den er fra 2014. Den Likevel, hovedpunktet i som blir gjennomgått, er jo relevant. Og de to forfatterne går jo igjennom pengene sin funksjon, og da anvendt på et den er relevant. Men igjen, vi har gått igjennom dette i forelesninger nå. Digitale sentralbankpenger er rapporten fra Norges Bank. Peder Østby, som var innleder på seminaret 4.11, han gikk jo gjennom bakgrunnen og innholdet i det arbeidet og så videre om rapporten. Det er jo òg tilgjengelig der. Men igjen da, hvis de vil ha litt mer kjøtt på beina og få det presentert på en litt annen måte, så kan den rapporten være. Ethereum whitepaper. Vi skal ikke gå dypt og grundig inn i Ethereum, men Ethereum whitepaper er et godt dokument fordi det forklarer bitcoin på en god måte. Det forklarer bitcoin på en annen måte enn bitcoin-dokumentet. Jeg skal ikke si at det forklarer bedre, men det forklarer på en litt annen måte og er slik sett interessant og nyttig. Og så er jo handlaget mesteparten av dokumentet om Ethereum. Men den innledende delen er godt skrevet og anbefalt lesing. Til slutt har jeg forstått Jameson Lopp på nettsida, som er en omfattende samling med bitcoin-ressurser. Altfor omfattende til vår bruk, men igjen lenken og kilden til på introduksjonsnivå er nyttige, mye nyttigere. Og så er det selvsagt mye interessant for videre studium, for de selvsagt vil gjøre et eller annet kurs ferdig. For de har jo bare så vidt begynt å bevege det i kaninhullet, og de skal vel ta litt dypere. Men til eksamen så er det den gjennomgangen jeg har. Er det viktigste, og igjen da for å følge enda en gang forelesninger, forelesningsnotat. Vi var inne på forrige forelesning ulike metoder for penger tilførsel i ulike kryptovalutasystem. Bitcoin har en modell for pengetilførsel som garanterer en viss tilfeldighet i utdelingen i kryptovaluta på utdelt nye bitcoin. Når jeg sier en viss tilfeldighet, systemet er slik at det egentlig er helt tilfeldig, fordi det er like tilfeldig som graveprosessen. Når det i praksis ikke er fullt så tilfeldig, så er det jo fordi at graveprosessen, altså mining, har vært en spesialisert funksjon. Og ikke omfattet av alle bitcoin-systemet, men i lite grupper. Derfor blir jo ikke distribusjonen like tilfeldig som den var lagt opp til i starten. Men likevel, det er en tilførselsmetode som er tilfeldig og forutsigbar. Og jeg synes det er motsetning mot de to, men tilfeldigheten går på at det er tilfeldig hvem som i hver runde får nye bitcoin. Forutsigbarheten går på at det skjer hvert tiende minutt, og det skjer i forbindelse med lagring av nye blokker. Og det er knyttet en halveringstid til belønningssystemet, slik at det er ca. hvert fjerde år. Så blir belønningen halvert. Litecoin er en direkte kopi av bitcoin, den tydeligste kopien av alle kryptovaluta. Du kan enten gange med fire eller dele på fire alle parametre i bitcoin, så får du litecoin. Mer eller mindre det.
Fire ganger så mange myntenheter. En fjerdedel av tiden mellom blokker, for å ta et par eksempler. Både bitcoin og litecoin og mange andre har en forholdsvis høyere mengde. I bitcoin vet vi at det er 21 millioner bitcoin. Og som sagt, litecoin har flere andre definerte mengder. Og selv om bitcoin for tiden er inflatorisk, altså det er vekst i pengemengden, så er det likevel på kort sikt. I det lange løp så er bitcoin en deflatorisk valuta, fordi pengemengden er avgrensa, stramt avgrensa. Så inflasjon på kort sikt, men ikke i det lange løp. Andre kryptovaluta har andre modeller for pengesituasjonen. Ethereum er en valuta som har en, iallfall nå, inflasjon innebygd. Problemet med Ethereum er at det er uklart. Det er ikke klart definert hvor mye eter som vil bli laga. Dette er hele tiden opp til diskusjon, og dette kan bli endra. Andre kryptovaluta har en definert inflasjonsmodell. Det sier at det vil være en årlig vekst i pengemengden på 1-2 %, noe som minner om våre vanlige valutaer. Vi vet jo at i Norge så er inflasjonsmålet nå 2 %, og så skal det være en årlig vekst i pengemengden, eller om det er vekst i pengemengden, eller om det er vekst i prisene. Men iallfall en vekst på ca. 2 %. En prisvekst på 2 %. Andre kryptovaluta som har tak på antall mynter, er Monero, Zcash, begge de to er jo kopier, eller, ja, kopier av bitcoin. Ripple har vel òg et endelig tall med mynter. De valutaene der det ikke er bestemt, er Ethereum som nevnt. EOS er en kryptovaluta i blokkjedesystem som minner en god del om Ethereum. Det er mer kontrollert og mer sentralisert. Ukjent mengde EOS-mynter. Stellar er heller ikke klart hvor mye mange enheter som skal være av Stellar. Det gjorde nettopp en interessant ting da de brente opp 55 milliarder lumens av valutaenheten i Stellar. Det var 90 millioner lumens, så må det være feil. Det må være 90 milliarder, fordi de brente da opp med en halvparten. Det var nok et forsøk på å heve kursen, og kursen steg jo da umiddelbart etter at det var kjent at vi hadde fjerna 55 milliarder lumens fra kan, en annen grunn kan jo òg være at mange av de kryptovalutaene, Stellar, Ethereum, EOS, de har en såkalt forhåndsutvunnet pre-mined pengetilførsel. De starter ut med en viss beholdning, og den beholdningen er ofte reservert. Noe kan bli auksjonert ut til brukere. Noe kan bli reservert til eierne, initiativtakerne. Noe blir av og til overført til en ideell stiftelse. Så da ulike modeller her, og det er ulik grad av åpenhet, og det er grunn til å stille spørsmål ved den metoden for pengetilførsel. Absolutt. Det her bitcoin kommer også godt ut, fordi det har en transparent, gjennomsiktig pengemodell og pengetilførselsmodell. Har ikke reservert noe penger til
fast person av den. Men selvsagt så er det vel ikke bitcoin at de som var først inne, sitter jo i stor grad på de første beholdningene. Brenning av kryptovaluta. Jeg nevnte Stella, som nettopp har brent, for å si, til intet gjort stor del av beholdningen. Å brenne kryptovaluta, burning, det vil si å gjøre deler av kryptovaluta utilgjengelig, i praksis vil ha gjort det å sende det til en adresse der du ikke kan, gjenskape private nøkkelen. Det er beviselig da tapt for all fremtid. Ofte blir det referert til et svart hål. Du sender pengene til et svart hål. Ingen mulighet til å få det tilbake. Dette kan du gjøre både med valutaen i blokkkida. Du kan også gjøre det med annen informasjon som opererer på blokkkida. Så når vi sier at det er ikke mulig å slette noe på i blokkkida, så er det en sannhet med visse modifikasjoner. På sett og vis får du ikke slette deg fra blokkkida, men du kan gjøre det utilgjengelig. Og da er det vel på mange måter det samme som at det er slettet. Hvis du aldri kan få, hvis du beviselig ikke kan få tak i det. Det må også være mulig å verifisere dette. Dette er tilfellet. Brenning av kryptovaluta, altså gjør den utilgjengelig, er på en måte det samme som tilbakebetaling av lån i vanlige pengesystemer. Hvis banken gir deg et lån på 1 million kroner, så skaper de da, så lager de nye penger. De lager 1 million nye kroner ut av ingenting. Du får et innskudd i banken din. Og banken har en fordring på deg. Slik balanserer dette. Når du betaler ned på lånet, da skal du betale 50 000. På det lånet, så forsvinner 50 000 ifra pengesystemet vårt. Det blir til intet gjort. Akkurat det samme som burning. Da fjerner vi penger. Tilbakebetaling av lån er fjerning av penger fra pengesystemet vårt. Fra M1, vi da har lært, omfatter kontanter og kontopenger. Har vi alternativ kryptovaluta, så er Ethereum absolutt viktigast. Den er nummer to verdimessig, men den er jo viktig på en del andre områder og av andre grunner. Først og fremst er det knyttet til den kalles smarte kontrakter. Og her er det begrepet Ethereum Virtual Machine, EVM, forkortet EVM. Eller World Machine, eller World Computer, den vi kaller. Altså det er en, du kan se på Ethereum som en kjempestor datamaskin der du kan kjøre. Du er en slags program. Du kan lagre programmet på blokket, og du kan kjøre det med hjelp på enten starte det med hjelp på en transaksjon, eller at en eller annen hendelse utløser start av en kontrakt. Ethereum er nettopp på grunn av den velutviklede plattformen for smarte kontrakter, sterk programmeringsspråk og tilrettelegging for veldig godt program, så er det den foretrekte plattformen for nye token, så settevis kan også bli kallet for nye valuta. Det finnes Ethereum-standarder. ERC, det heter, og ERC står for Ethereum Crypto Comments, det er inspirert av internettsystemet RFC, Request for Comments. En standard som heter ERC 20, så er den mest brukte, så gjør det bare så enkelt å lage nye token, en ny valuta. En videreutviklet standard som heter ERC 721, rette en del feil og problemer i den standarden. Ripple er også en
høyt oppe på lista over gruppene våre. Ripple er likevel ganske omstridt i kryptomiljøet i det minste. Mange ser på Ripple som ekstra kryptovaluta fordi han har ganske mye mer sentralitet enn f.eks. bitcoin og ethereum. Vi vet jo at desentralisering, sentralisering, det er et gradsspørsmål. Det er en skala. Det er ikke null eller en. Du befinner deg en eller annen plass på den skalaen mellom 0 og 100. Vippel er laga for å være interessant for selve finansverdenen, for bank og finans. Og det er jo også en grunn til at mange misliker Vippel. Det er klart. Mange av aktørene i kryptomiljøet er jo utgangspunktet skeptisk til dagens råd om det finanssektor. Og en kryptovaluta som legger seg tett opp til dagens finanssektor vil jo ikke bli sett på positive av disse forskningene. Men Ripple gjør det og tilbyr da muligheter for å sende valuta mellom ulike system, mellom ulike land. Vei bru mellom krypto og fiat, litt på samme måte som stablecoins stabil valuta. Men Ripple i seg selv er ingen stabil valuta. Det er en valuta som går opp og ned i kurs, omtrent som de andre kryptovalutaene. Dash er en avart av bitcoin, tilbyr mer anonymitet enn bitcoin. En annen belønningsmodell enn bitcoin. Zcash kanskje enda sterkere på anonymitet. Mest kjent for å innføre oppsette Zero Knowledge Proof. Du kan bevise disse tingene i en transaksjon uten at du trenger å vise noe av transaksjonen sitt innhold. Som jo Monero, det er en annen valuta med sterk anonymitet. Gjort på en annen måte enn Zcash. Monero er også en kopi av bitcoin, men nå med innføring av ringsignaturer. Altså en signeringsmåte som gjør at det er vanskelig store avsender og mottak. Når det gjelder klassifisering av kryptovaluta, det er mange måter det kan gjøres på. Jeg henter dette fra i bok som heter Developing a Cryptocurrency Assessment Framework. Jeg vet ikke om vi skal gå på sånt nøye om dette, men det er jo da en klassifisering inn i hovedklasser. Så ser på kryptovaluta, så for eksempel penger eller verdier, elektroniske kontanter. Du kan se på kryptovaluta som drivstoff, for eksempel for å utføre program, smarte kontrakter, desentrale applikasjoner. Og du kan se på valuta som en token, altså en tegn eller symbol på, som gir det rett til et eller annet fysisk objekt. Så her er forsøk på å plassere en del valuta og blokkjøresystem inn i disse tre hovedklassene. Da ser vi jo at bitcoin selvsagt er plassert i den kryptotransaksjonsklassen, altså det er verdioverføring. Samles bitcoin cash, Bitcoin, Ripple og Dash. Når du kryptodrivstoff, så finner vi Ethereum. Og Ether, så er det over valutaen i Ethereum. Du finner også EOS, som vi var inne på. Cardano i noen blokkier som tilbyr både smarte kontrakter og ting som Ethereum er god på. Og så har vi kryptotoken, som gir det rett i en annen fysisk objekt. Det kan være for eksempel representasjon av en aksje, representasjon av en andel gull, hva som helst egentlig. Det er denne token.
En abstrakt versjon av en eiendom er noe som vi vil se mye mer i framtiden. Det er naturlig knyttet til blokkjedeteknologien. Filecoin er nevnt her. Da er en token, så da gir det rett til å lage filer i et visst system. Det er andre Tether, så da er stabil valuta, den er også klassifisert for en kryptotoken. Og det er jo fordi at Tether, så da er en stabil valuta, det er jo knyttet en til amerikanske dollar. En Tether er jo en token for en dollar. Gram er da en token for systemet Telegram, så da et meldingssystem, en meldingsplattform, chatplattform. Og Gram skal da gi deg visse rettigheter innenfor det systemet. Det finnes noen hovedtrender i kryptoutviklingen. Det kan jo diskuteres, men men likevel, de betegner da visse perioder av kryptoutviklingen. Og da er det en utvikling fra egentlig 2009, da bitcoin var satt i drift, fram til i dag. På den første siden så var det jo nesten bare bitcoin. Bitcoin var enerådende. Noen få andre system, noen system som bygde opp på bitcoin. For eksempel Namecoin. Bitcoin. Og driveren var salg av bruk av bitcoin til å betale for ulovlige ting på nettet. Altså dark market. Silk Road var jo en viktig driver. Silk Road var en markedsplass. Du tilbydde kjøp og salg av både lovlig, men ikke minst ulovlig varer. Du kunne kjøpe narkotika, våpen, masse forskjellig. Bitcoin ble da standardvaluta. I 2013 var det slutt for Silk Road, og mannen bak Bitcoin hadde etablert handelsplassen Ross Ulbricht, Vartteken, og fikk i usedvanlig streng skatt på 2 000 kroner. Pluss bare 70 år. Det er jo ikke sant, for det er bokstavelig. 2 ganger lyktig er 2 ganger lyktig. Kan du bare hvorfor du skal ha 2 ganger lyktig, det er nok to lyktig. Lyktig er lyktig. Og han har brukt alle appellmuligheter og sitte inne for resten av livet, med mindre enn presidenten til Norge. I øyeblikket virker ikke det voldsomt sannsynlig. Det er en spennende historie. Det vil garantert komme som film eller tv-serie en dag. Og det er mange ting å si om den saken, og om rettssaken. Men da hører vi bare på, det finnes mange podcaster som har tatt opp dette. Det finnes også mange plasser på nettet. Interessant. Neste bølge, kan vi si, var i 2014-2016. I Royce og nye altcoin, altså nye kryptovaluta. Først og fremst Ethereum, som den viktigste, kom i 2014-2015. Det var også en av de første som brukte denne auksjonsformen eller finansiering. Initial Coin Offering, ICO, som vi skal kjøre med. Og det er jo da den neste bølgen igjen. Den startet for alvor i 2017, og kan si 2017-2018 var det 2 år med en egentlig vill vest og vanvittig pengeinnsamling på alle mulige og umulige prosjekter. Som sagt startet dette egentlig med Ethereum, så da lodda ut, eller auksjonerte ut Ether, for du kunne kjøpe med bitcoin for å få starta det hele. Og jeg tror vi kom inn en gang i 2014 18 millioner amerikanske dollar. Så det var et grunnlag for å kjøre i gang systemet. Det var en av de første ICO-ene.
Da har dessverre vært mye svindel med denne finansieringsmetoden. En stor del av prosjektet som har samla inn penger, er enten svindel eller bare mislykka. Eller uklar status. Det står mer enn 80%, jeg tror ikke det er mer enn 90% av prosjektet er i en av de kategoriene. Uansett om det er svindel eller mislykking, uklar status. De som har investert her, har minimale, for ikke å si null, sjanse for å få tilbake investerte midler. Så det er mange som har brent seg her. Det gjør jo òg at reguleringsmyndighetene har vært opptatt av dette fenomenet og har starta med å gå etter flere av de som står bak. Det er flere pågående saker om dette nå. Og det kan bli straffa for en del av det. Fordi for de som da setter i gang slike runder i finansieringsrunder i 2017, fordi om de ikke har hørt noe, betyr det ikke at myndighetene har lagt vekk saken. Det kan komme flere år etterpå og kreve en forklaring og kreve dokumentasjon. Den siste bølgen og siste trenden, hva sier jeg, 2018-2019, og den pågår nå òg, det er jo det her med stabilitetsvaluta, stablecoins. Vi har fått en rekke nye kryptovaluta. Opp mot fiat-valuta i fast forhold, stort sett amerikanske dollar. Men i noen tilfeller også andre valuta, f.eks. euro. De har vist seg å være en viktig bru mellom fiat og kryptovaluta. Problemet med å Ja, det er flere problemer i overgangen mellom fiat og kryptovaluta. Det ene er jo den lange tiden hvor du overfører fra din bankkonto til en vekslingstjeneste eller til noen du kjøper kryptovaluta. La oss si at det er vekslingstjeneste, og da setter du penger inn på kontoen i vekslingstjenesten. Som regel er det også ofte en vekslingstjeneste som bare aksepterer dollar eller euro og konvertering til den. Først når du har valutaen på kontoen deres, så kan du kjøpe kryptovaluta. Da vil du få minst. Hvis du derimot kjøper en stabil valuta, en stablecoin, da er det Tether, da, for å ta den største. Så kan du sitte med en beholdning i stablecoin og være ganske trygg på at den ikke vil tappe i verdi mot dollar, heller ikke oppleve å få mer igjen, sånn at den skal holde seg ganske stabil mot dollar. Da kan du sitte med en relativt stor beholdning og ikke frykte for volatilitet. Og du kan handle på sparket når det er aktuelt, og da kan du gå fort inn hvis det er aktuelt å kjøpe en valuta. Du trenger ikke å vente en dag eller to, da kan du gjøre det på sekunder. Så det er sikkert en stor fordel. Jeg har også vist til at stabilitetsvaluta er interessant for å føre valuta ut av landet, f.eks. fra Kina. Og da òg på samme tid unngå kursrisiko. Litt mer om denne finansieringsmetoden, initial coin offering, ICO. Det er jo et ordspill på initial public offering, som da er betegnelsen på en børsnotering i USA. Som regel er den basert på Ethereum-standarden ERC20, og du lager da en ny token, som du da auksjonerer ut. Som sagt er det voldsomt enkelt. Det finnes ferdige oppskrifter på det, så hvem som helst kan gjøre det. Du annonserer dette, du har gjerne skrevet whitepaper, som da beskriver hva du vil med denne valutaen. Hva er poenget her? Hva er prosjektet ditt? At det er en prosjektbeskrivelse. Og så starter du med å auksjonere
ut den nye valutaen. Og du tjekker jo da betaling i som regel eter, hvis det er etterium til utgangspunktet. Til sammenlignet eter, folk som vil investere, de sender deg eter, og så tar de da hvis de ikke har den spesielle token i retur. Det er mye negativt sagt om ICO, men jeg må også si noe positivt. Det er en disrupsjon, altså en forstyrring, en kortslutning kan vi si, av den vanlige, den kjente finansieringsmetoden for oppstartsfirma. Hvis vi tenker oss i USA da, og Silicon Valley, så da er utgangspunktet for også mange nyvinninger innenfor dette området. Så er det en prosess for nye firmaer, så de må gjøre noe ganske trang eller løype med mange hinder. Og de må innom såkalt venture capitalist. Og vise prosjektet, overbevise investorene før de til slutt eventuelt får finansiering. Og det er bare en liten gruppe som viser firma. Jeg sitter jo med en svært stor matte, og det kontrolleres mye av det som blir gjort eller ikke gjort i, på dette området. ICO har jo kortsluttet dette helt og gjort det mulig for å oppnå firma og samle inn penger direkte, uten å gå vegen om visse regimer, om jeg vil. Så det er en demokratisering av investeringsmuligheter. De vanlige mannen og kvinner i gata har jo få muligheter til å investere i oppstartsfirma. Vi hadde ingen, så å si, ingen mulighet til å investere i Facebook om vi ville da, før Facebook var stått. Det er det bare disse her spesialisterne og investorene som har mulighet til. ICO har jo da åpnet muligheten for alle på global basis, og slik sett så når du jo et stort antall mulige investorer. Du når jo også mange enkle folk, som vi sier. Ofte er det som vi biter på da. Og ikke kvalitetssikret nok informasjon og det som ligger bak prosjektet. Da kan vi jo i stor grad av svindel og mislykket prosjekt. Det er klart at den risikobaserte finansieringen er jo på samme vis en kvalitetssikring av prosjektet, streng kvalitetssikring. Og selv om ikke alle visse firma når opp, så vil det en mye større del av det klare enn det som er basert på den ICO-metoden. SEC i USA som er ansvarlig for reguleringen her, de, Motala og flere av disse prosjektene. Og det er store summer til sammenheng. Det er bare noen år i dag, men EOS, som vi nevnte, er da en blockchain som tidligere sparte kontrakter, liksom Ethereum, men så har en transaksjonsfastighet enn for eksempel Bitcoin og Ethereum, fordi den er mer kontrollert. De samler for eksempel inn 4,1 milliarder dollar i midten av, ja, fra på et årstid fra midten av 2017 til 2018. Det er jo ikke som i dagens, etter dagens kurs er det snakket om en 36 milliarder norske kroner. Telegram er en annen stor, vi ser at det er mange, mange store innsamlingsaksjoner. Men da var altså de vidle årene i 2017-2018. Nå det er nesten så å se Bitcoin-kursen i samme periode, og den har spennende. Selvsagt og sterkt sammenheng med kursutviklingen. Da toppen var natt i desember 2021, på samme tidspunkt som kryptovalutaen nådde sitt høyeste
sin høgste verdi totalt sett, og har også gått kraftig ned, slik at i på slutten av 2018 og nå i 2019 så det svært forbudsjekt på denne sikten. Så har kommet en ny metode for å prøve å komme reguleringsmyndigheten i møte, og det er noe som heter Secure Token Offering. Det er også token offering, men på en mye mer reguleringsmyndighet måte. Og det er klart, da forsvinner jo en del av innovasjonen i systemet, demokratiseringen om den vil. Og det blir mest instrument og verktøy for større investorer, så er det tilbake til den tradisjonelle investeringsmetoden. Det er at vi store VC, altså VC-bedrifter, har da fått et nytt instrument egentlig. Det er ikke så aktuelt som vi har fått det. En ny variant av VC, gjennomsnittlig innkjent syn på IEO. Det er en slags ICO, men der er vekslingstjeneste, mødleledd, mødleprosjekt og investor. Du får inn et ekstra kvalitetssikringsledd. Vekslingstjeneste må jo gå god for prosjektet, ellers vil ikke de stå som mødlemann, mødleledd. Og på den måten er det for bedre kvalitetssikring enn de tradisjonelle ICO-ene. Likevel så vil det være høy risiko i disse prosjektene også. Så all grunn til å være skeptisk og forsiktig her. Den siste trenden å velge over er av stabilitetsvaluta, stablecoin. Og vi har Tether som den desidert største, der vekslingstjeneste Bitfinex står bak. Vi har Gemini Dollar, Factor, True USD, USD Coin, en hel høy andre områder. De er største og mest kjente. Hva er det som gjør at dette har vært en ny trend da? Stablecoin eller stabilitetsvaluta er jo viktig bruk med å si at på kryptovaluta. Som adresseres, jeg har sagt, store problemer med kursfengninger. Det øker også likviditeten i systemet med at du kan holde reserver i stabil valuta, og da raskt kan du gjennomføre en handel i en lag kryptovaluta. Og så er det jo også en del spørsmål til disse valutaene. For det første er jo det det er jo tvilsomt om vi kan kalle det ekte kryptovaluta. De er kontrollert av ett firma stort sett. Slik sett er det jo egentlig vårt salgbare. Hvis vi snakker om sensur, så er det jo lett for myndigheten å stenge ned en valuta de ikke liker. Det er jo banka på en dør da. Eller sende da. Ta en telefon eller ha en e-post. Som når du vet tilbake. Det er en ting. Det andre er vet vi at de har reserver nok. De sier de har like mye fiat i valutaen sin. For eksempel like mange dollar som de har tether. Hvordan vet vi da? Hvis ikke de har det, så er det jo en skikkelig fare på det. Den eneste måten vi kan ha en viss sikkerhet, men ikke total sikkerhet, det er jo at firmaet skal bare ha en uavhengig revisjon for auditing. Så revisjon og revisjonsrapporter, og jamlige hyppige revisjonsrapporter, er helt sentralt for å kunne stole på, i hvert fall stole i en viss grad på kryptovaluta. Her har det vært også litt muffins igjen med Tether. Tether har jo klart seg, men det har vært mange spørsmål, og det har vært mye uavklart bak den.
Stort i den stabil valuta, kanskje den mest kjente tiden, og det er jo Libra. Libra er en stabilitetsvaluta, men i stedet for å være knyttet til penger, konkret valuta, så er den knyttet til en korg, en blanding av flere valuta. I hvert fall i de planene som ligger føre nå. Dette kan forandre seg, så dette er med utgangspunkt i da Facebook har publisert om Libra. Da skal halvparten være backa opp av amerikanske dollar, 18% euro, 14% japanske yen, 11% britiske pund og 20% Singapore dollar. Det er da corgi, basket og valuta. Som sagt, det kan bli endra. Libra er en typisk stabil valuta. Etter planen skulle den styres av et konsortium med 28 medlemmer. En Libra Association, som da ble opprettet i Sveits. Og Sveits er jo av regulatoriske grunner. Du vet at Sveits er mildere i hvert fall finansregulering enn f.eks. USA. Så det er jo ikke noen grunn til Men før organisasjonen ble opprettet, så trekte og medlemmene seg ut. Og alle sammen var da betalingsaktører i USA. For eksempel PayPal, Stripe var en av dem, og flere andre. Og grunnen til det var at de fikk klare og utvetydige meldinger fra myndighetene i USA om at dette var kanskje ikke lurt, og dette burde de tenke å gjøre noe. Og når de får slike meldinger fra myndighetene, Det er litt å lese hva det betyr. Og hvis ikke de trekker seg ut av dette prosjektet, så kan det hende at vi kommer til å gå inn og se mer nøye på aktiviteten deres. For de forsvant ut alle sammen, så klarte jo betalingsaktørene i USA. Men Libra Association ble oppretta med 21 medlemmer. Og Facebook understreker jo De er bare 21. De har ikke mer enn 1/21 stemme i dette selskapet. Og selv om det er formelt er rett og at de ikke kontrollerer Libra, så er det ingen tvil om at det er Facebook sin idé, det er Facebook som har publisert planene, det er Facebook sine folk som styrer det, altså det er vel kontrollert av Facebook. De har solgt inn Libra som en valuta først og fremst for utviklingsland og folk som i dag ikke har bankforbindelse. En del av det finansielle systemet. Det er altså 'banking the unbanked' som er slagordet, og som er det de kjører hardt på. De framhever videre at valutaen og systemet er bygd på en sikker, skalerbar og pålitelig blokkjede. Kontrollert av de 21 i første omgang. Den er forankra i reserver, assets, og da har vi sett sammensetningen av de delene. Den er styrt og kontrollert av en uavhengig organisasjon, The Libra Association, som er den sveitsiske organisasjonen. Det skapte stor oppstandelse da Facebook presenterte Libra-planene i sommer. Og det var slett ikke bare positiv mottakelse. Snarere tvert om så var det mange negative kommentarer. Og politikerne både provoserte og skremte. Og lederen for Facebook Libra, David Marcus, han ble kalla inn til, eller Facebook ble kalla inn til Kongressen i USA for å forklare seg for politikerne og at politikerne skulle stille spørsmål til Marcus. Men i den høringen så ble òg andre ekspertvitner eller kommentarer.
kalla inn. Og ei av dei var Melton Demers, kjent figur i kryptomiljøet. Hun jobber bl.a. for firmaet som heter Coinshares, men har vært involvert i mange oppstartsfirmaer. Ja. Og hennes forklaring, altså introduksjonen, interessant og verdt å høre på. Den er ikke lang. Forklarer hvorfor Facebooks Libra ikke er som bitcoin og knapt kan kalle oss kryptovaluta. Bra måte å skrive høre på.
Da var Meltem Demirers klare tale i kongressmedlemmene. Poenget hennes var jo at bitcoin er ikke det samme som libra. Libra er ikke som bitcoin. Libra er ikke en kryptovaluta. Det er hennes definisjon. Hun lister jo opp de viktige forskjellene på libra og bitcoin. Men den grunnleggende utfordringen hennes var jo USA må legge til rette for at det kan skje utvikling og bedriftsutvikling, oppstartsbedrifter basert på åpne system for bitcoin, og at ikke må regulere på en slik måte at en stenger ute den utviklingen. Og det var det hun er mest opptatt av, at ikke de utfordrer den muligheten som krypto generelt har gitt. Så spørs det om det blir gjennomslag for det, om de blir oppfattet av helt sikkert budskapet dine. Og jeg vet ikke noe om merket i måten hun definerte både bitcoin og Libra på. En interessant ting over kommentarene etter høringsprosessen var jo at altså, bare en fin måte å illustrere forskjellen på bitcoin og Libra. Hvem skulle Kongressen ha kalla inn hvis de ville få svar på bitcoin-systemet? På høring om bitcoin? Satoshi Nakamoto? Tror de ville få problem. Det var ikke vanskelig å finne hvem de skulle kalla inn når det gjaldt Libra. Der ser en jo med en gang sårbarheten med kontrollerte system kontra åpne system. Og da står jo bitcoin i en særklasse, fordi la oss ta Ethereum som eksempel. Og, eller Ripple, hvis det var Ethereum som var gjenstand for spørsmål og høring, så kunne det nok kanskje lettere identifisere en del sentrale folk. F.eks. Ethereum Foundation. Så da har en rolle tilsvarende bitcoin. Og Ripple er jo et firma som lett kunne falle inn i Her er det store forskjeller. Mer om Ethereum og en sentral person var ikke den ene av de opphavspersonene Vitalik Buterin, som har blitt en slags talsmann for kryptovalutaen. Han sto bak, først i alle fall, det såkalte white paperet i Penn. Og Ethereum er blitt der beskrevet som next generation smart contract and decentralized application platform. Og da next generation er jo da en forskjell på at dette her er jo en naturlig utvikling for bitcoin. Dette er en av neste generasjon. Bitcoin var første generasjon, Ethereum er andre generasjon. Sikkert ingenting som vi biter på, men det sier at Ethereum skiller seg iallfall fra bitcoin ved å tilby ting bitcoin ikke har. Det første er knyttet til smarte kontrakter, og det er jo da bak da er det jo hvordan kan du utvikle på en slik blokkside? Hvilke muligheter har utvikleren? Og Ethereum er jo da utvikla for å være en plattform for desentrale applikasjoner. Ethereum White Paper ble publisert 2013, og Ethereum ble lansert i 2014 etter den her en av de første ICO-ene som jeg nevnte. Sentrale begrep i Ethereum, valutaen heter Ether, og den minste enheten heter Vai. Og 10 opphøyde i asjande, det er et ganske høyt tall, det er ikke helt hva det heter. Det er da lik én eter. Mange av disse her, altså i bitcoin har vi Satoshi, så da er det omkring pseudonyme hash eller hina. Og vei er jo da oppe til å kalle det ene
viktige personer i krypto- og valutamiljøet, var det de som stod bak forsøket med B-money. Og slik er det også i andre krypto- og valutamiljøer, i andre navn som da viser til sentrale personer i miljøet. Så er det det som heter gas eller gas. Det er en viktig ting i Ethereum. For det er en enhet. Det er ikke en valuta, men det er en enhet. Egen enhet. Så sier jeg hvor mye det koster å utføre visse rekneoperasjoner. Og da knyttet til smarte kontrakter. For da er det også er gass igjen knytt til vei, slik at du kan si at en rekneoperasjon, la oss si en multiplikasjon, den koster visst mange gas for å utføre. Og gass er da igjen knytt til valutaen, slik at rekneoperasjoner utfører program på Ethereum-blokker og har en kostnad. Så du må ta hensyn til når du utvikler. Både at du har nok valuta til å gjennomføre en rekneoperasjon, ellers blir den bare terminert. Og at du ikke gjør feil, programmerer feil, slik at for eksempel programmet går i loop og tømmer beholdningen din, eller på annen måte inneholder feil som gjør at andre kan utnytte etter beholdningen. Dette kan vi ikke ha noen eksempel på. Her er en sammenligning av Ethereum og Bitcoin. Begge er åpne vilkårsløse, altså open, permissionless, blockchain. Valutaen har vi sagt er Ether og Vei, og Bitcoin er Satoshi. Begge bruker proof of work, som er en sentral del av konsensusmodellen. Men Ethereum bruker en proof of work, en hash-algoritme som heter Ketchup. Der Bitcoin bruker SHA-256. Grunnen til at Ethereum har valgt en annen hash-algoritme er at de har prøvd å finne en som skal være vanskelig å optimalisere for maskinvare. Altså skal være vanskelig å lage spesielle maskiner eller prosessorer som løser den hash-algoritmen, som utfører hash-algoritmen. De har delvis klart at det fortsatt er mesteparten av Ethereum-gravingen skjer ved hjelp av vanlige datasystemer, det vil si mye grafikkort. Det har de gjort for å unngå sentralisering, så det er klart et av utfordringene i Bitcoin. Gravedelen er relativt sentralisert. Ulempen for Ethereum er at de har lite effektiv graveprosessen er lite effektiv. Fordi da det er Bitcoin er sterkt optimalisert maskinvare, så er det i Ethereum lite optimalisert. Så Ethereum er litt alle andre faktorer like, så er Ethereum 45 gange mer energiintensiv, altså for samme type operasjon som Bitcoin er. Så hvis en operasjon bruker 1 kilowatt rekningkraft til Bitcoin, så vil den samme bruke 45, ca. 45, eller 50 kilo i Ethereum. Så den forsøk hvor desentralitet kommer av med en pris. Blokkintervallet i Ethereum er 14-15 sekunder, og det er jo stor forskjell på Bitcoins 10 min blokkintervallet. Og da skulle jeg tro at Ethereum har mye større kapasitet enn Bitcoin, men da har han ikke. Han har omtrent den doble teoretiske kapasiteten, 15 transaksjoner i sekunder, mot Bitcoins 10 transaksjoner. Og noe av grunnen er jo da størrelsen på blokken, eller jo mye knytt til størrelsen på blokken. Langt hyppigere, men også langt mindre blokker. Ethereum bruker et kontoprinsipp som ligner på
nettbanksystemet, banksystemet. Det er en konto du trykker på og krysser på. Og det er ulikt bitcoins UTXO transaction output. To svært ulike metoder og modeller. Så begge har fordeler og ulemper. Programmeringsspråket er det som heter Turing-komplett. Det vil si at du kan utføre alle typer algoritmer. Alt som lett seg formulerer som algoritmer kan du gjøre i programmeringsspråket. Bitcoin på sin side har bevisst ikke Turing-komplett. Turing-komplett programmeringsspråk det har et ganske på overflata ekstremt primitivt programmeringsspråk. Så kan virke, og så er ganske begrenset. Men grunnen til det, altså hvis du har et system som er Turing-komplett, så kan du gjøre alt mulig, men du kan også gjøre alle mulige feil. Så kan det ha svære konsekvenser når man snakker om kryptovaluta og blokkering. Det er grunnen til at bitcoin er begrenset på det området. Og det er også medvirkende til å begrense feil. Dette spegler seg igjen i utviklingsfilosofien, eller filosofien bak blokkjeden. Ethereum er ikke redde for å gjøre store endringer. De har en altså motto og holdning. Ofte radikale endringer, altså mange typer hard forks, harde forgreininger. Helt i motsetning til bitcoin, som er ekstremt konservativ, så vil unngå hard fork og harde forgreininger nesten for alt i verden. Der er uttalt mål at endringer skal gjennomføres som tilbakekompatible endringer. Den primære målsetningen for Ethereum er å være en verdens computer, verdens datamaskin. En plattform for all verdens desentrale applikasjoner, mens primære målsetningen for Bitcoin er å være digitale kontanter. Så ganske ulike da. Smarte kontrakter er helt sentralt i Ethereum, og det er jo et begrep som smarte lansister Nick Szabo. Det er en kjempe ulike utfordring fra kryptomiljøet. Han tilhører jo det cyberpunk-miljøet. Han utvikler også et system som heter BitGold, det vil si han setter ikke i drift, men han utvikler jo tankene da. Og BitGold var nok også en inspirasjon for Satoshi Nakamoto i Bitcoin-utviklingen. BitGold har en god del felleseffekt med Bitcoin. Svart kontrakt, etter det Nick Szabo definerte, er jo da en juridisk kontrakt implementert i et dataprogram. For svarte kontrakter er altså et program som blir lagret på retrivelig Ethereum-blokket. Det blir startet for eksempel ved hjelp av en transaksjon, eller ved hjelp av at handlinger som er programmert inn i kontrakten skjer. Det blir jo brukt om alle typer program på blokket, og har vi møtt noen av den opprinnelige juridiske tilknytningen. Så i programmet blir kallet smart kontrakt, enten det er en kontrakt eller ikke. Og det finnes jo flere celler på juridisk hold. Smarte kontrakter, de er hverken smarte eller kontrakter. Det er ingen av dem, men noe rett kan også være en av. Desentrale applikasjoner, DApps, vi gjør et sentralt begrep i Ethereum-sammenheng. Det blir jo kanskje forrettet med smarte kontrakter, men smarte kontrakter blir desentrale applikasjoner. Så en desentrale applikasjon er gjerne en blockchain-driven nettstad eller applikasjon. Hvis vi tenker oss en tradisjonell webtjeneste, så er det en frontend, det er et API, altså et programmeringsgrensesnitt, mot en database. Den tredelingen der er ganske vanlig i tradisjonell webtjeneste. Hvis vi ser på en DApp, eller en desentral applikasjon, så kan vi også på samme måte i frontend, så kan vi gjøre den samme. Men i stedet for API-en så har vi en smart kontrakt, så
da å håndtere spørringer og kontakten med blokkida som da var erstatta av databasen. Som sagt har Ethereum vært brukt mye for nye tokener og valuta. Da Silk Road var driveren for bitcoin de første årene, kan vi se at ICO var driveren for Ethereum. Altså nye token har på en måte vært killer-appen for Ethereum. Programmeringsspråket i Ethereum heter Solidity. Den ligner på har mange felles trekk med javascript. Det gjør at det veldig lett for utviklere å sette seg inn i det. Tilsvarende i bitcoin heter script, for det har ingen som helst likhet med javascript eller andre moderne programmeringsspråk. Det kan virke at programmeringsspråk er noe enkelt og lett. Det ser jo som kreftig ut på plattformen. Ikke inn i det. Og det er litt med Turing komplett. Det er både en styrke og en svakhet. The DAO var jo en prosess og reising katastrofe for Ethereum. Det var i hvert fall en skikkelig test på systemet. Men vi kom til dette punktet i forrige forelesning, og vi stoppa det før der i dag, og tar det opp igjen i neste forelesning. Så skal vi gå litt nøyere gjennom DAO og se på hva som skjedde i den saken. Dette var da forelesningen før 14. november.